Kristin Gunnleiksrud Råum, leder i Kirkerådet for Den norske kirke. Du kommer til Sandefjord Kirkeakademi onsdag den 20. november. Og så har du fått et litt spennende oppdrag for oss, da, eller ja, tema. Ja. Nemlig er Den norske kirke i krise? Og så må jeg jo først spørre deg, da, hva, når folk hevder det, hva er det folk tenker på da, slik du har oppfattet det? Jeg tror veldig mange tenker på at det har vært store endringer i det norske samfunnet, som også vi ser kommer til uttrykk i kirken. Før var det en selvfølge at alle hørte til, mer eller mindre alle hørte til den norske kirke, og sånn er det ikke lenger. Og en del tall og statistikker går nedover. Det er færre som døper barna sine, og medlemsantallet, eller altså andelen medlemmer i den norske kirke, har jo gått ned, selv om antallet medlemmer har holdt seg ganske, ganske stabilt. Men så er det jo også det at det er mye mer kritikk mot kirke, mot kristendom, enn det var før. Og dette er for mange nok til at det danner seg et bilde av at den norske kirke er i krise. Så når du nå kommer til Sandefjord, så er vi jo veldig spent. Hva tenker du at du vil snakke om? Jeg kommer i hvert fall ikke til å konkludere med at den norske kirke er i krise, for det mener jeg at den absolutt ikke er. Jeg kommer til å snakke om og fortelle om ulike sider ved kirken, hvilke store endringer som har skjedd, hvilke prosesser vi har hatt, og hvilke reformer vi har hatt, men også snakke litt om hva jeg ser som skal være kirkens arbeid og kirkens oppdrag. Du må regne med en del spørsmål ifra salen. Vi håper jo selvfølgelig at vi får en konstruktiv og god dialog. Ja, og det bidrar jeg jo til. Jeg håper jo at jeg får spørsmål. Dette er jo et tema som jeg har snakket om mange steder, og jeg opplever et stort engasjement for kirken, og det kommer til uttrykk i gode og relevante og interessante spørsmål nesten uansett hvor jeg er, så dette ser jeg virkelig frem til, og Sandefjord er det jo alltid morsomt å komme til, da. Så hyggelig å høre. Du er i hvert fall utrolig godt velkommen hos oss. Vi ser frem til å møte deg. Tusen takk, det gjør jeg også.